Ja, nå er vi på en skole i Kiberiaslummen, en av verdens største slumområder. Og her ser du barna som står her, og disse barna her, den eneste maten de får i løpet av dagen, er faktisk her på skolen. Og det er et ektepar som driver denne skolen her, og du ser maten som vi har kjøpt inn her nå. Det er mat for 4-5 måneder. Og tenk det, har du som ser på dette, som har vært med å støtte Afrikahjelpen, du har vært med og gjort slik at disse barna som du ser her nå, har fått mat, tenk 4 måneder fremover. Se på disse nydelige barna her. Og der står to, han har sång og spilt for oss her. Og ja, jeg blir rørt. And you will be a winner for Jesus. Take one more step. One more step. Yes, one more step. And you will see His glory. Yes. Take one more step. Take one more step. Ja, hva sier du, Tor, til dette her? Nei, det er stort å få lov til å være med på sånt. Det er ikke sant. Og så ser jeg til nytte av hjelp. Tenk nå at disse her barna her har mat i 4 måneder fremover. Er ikke det svært å tenke på? Jo. Da har det lønt seg at vi har reist rundt og hadde møte og samlet inn. Vi har noe igjen for det. Det er sant det. Og det er viktig for at det som er virkeligheten. Virkeligheten er jo egentlig rundt omkring i verden, er jo her. Mens vi hjemme, vi lever jo i en annen verden, så det er jo det som er saken. Og derfor så må vi være med og gi, og fra, ikke bare vår overflod, men gi, vi må jo dele det vi har. Vi lever jo veldig materialistisk i Norge, du blir litt sjokket, du kommer og ser hvor folk har det her. Ja, det er sant, men nå har jeg vært der før, og jeg vet hva jeg gikk til, men likevel så er dette her, det gjør sterkt, veldig inntrykk hver gang.